Men da skal vi prøve å spille Fryss Johal-polka. Det går jo litt unna her, og det hender jo at vi har litt problemer med å holde styr på hverandre, spesielt ja, enkelte her. De kan risikere at de finner på et eller annet, men vi skal prøve å få det til.